Synes du det er bra at folk er opptatt av kropp og helse? Det er jo skikkelig positivt å ha fokus på kropp og helse. Sånn generelt sett så gir det en bedre følelse av velvære. Når man passer på å spise riktig, får litt mosjon og nok søvn, merker man virkelig forskjellen både fysisk og mentalt. Og ikke minst, det hjelper å forebygge masse sykdommer, som hjerte- og diabetesgreier. Og du får en ekstra boost med energi, som gjør hverdagen mye lettere å takle. Dessuten har det jo en positiv effekt på hodet. Mindre stress, mindre angst, mindre depresjon. Synes du det er viktig å ta vare på kulturen fra hjemlandet ditt når du bor i Norge? Jeg mener virkelig at det er viktig å holde fast ved kulturen fra hjemlandet. Det gir liksom en slags tilhørighet. Det handler om hvem du er som person. Kulturen, tradisjonene, språket, det er liksom selve identiteten din. Spesielt med språket, det er ikke bare om å holde på morsmålet, men å kunne morsmålet godt hjelper det faktisk for å lære norsk også. Og når du står overfor nye greier, nye opplevelser, og denne nye kulturen, så har du liksom ditt eget kulturgrep å vurdere det mot. Det gir deg et solid fundament liksom, når du utforsker de nye kulturaspektene. Synes du at alle ungdommer bør ta en utdanning? Ja, jeg mener virkelig at alle ungdommer bør satse på utdanning. Utdanning gir ikke bare muligheten til å utvikle ferdigheter, men også til å tilegne seg ny kunnskap som kan brukes til å bygge opp samfunnet. Med utdanning åpner det seg flere veier for karriere. Økonomisk sett er utdanning en klok investering både for enkeltpersoner og samfunnet. Når du skaffer deg nye ferdigheter og kunnskap gjennom utdanning, betyr det vanligvis også høyere lønn og økt inntekt. Det er liksom en vinn-vinn-situasjon både personlig og for samfunnet. Hva er positivt og negativt med å jobbe veldig mye? Jeg mener at å jobbe mye har sine gode og dårlige sider. På den positive sida gir det en skikkelig boost økonomisk, åpner opp for karrieremuligheter, og du kan virkelig bli ekspert på det du holder på med. Det gir en slags tilfredshet å nå jobbmålene sine. Men, her er greia, å jobbe for mye kan bli ganske tøft. Stress og utbrenthet kan snike seg inn, og det kan påvirke balansen mellom jobb og privatliv. Helsa og relasjonene dine kan også ta en smell. Så, det handler om å finne den rette balansen, slik at du både lykkes på jobb og trives på hjemmebane liksom. Synes du det er viktig å spise sunt og trene? Absolutt. Jeg mener at det er ekstremt viktig å spise sunt og trene regelmessig. En balansert livsstil har direkte innvirkning på både fysisk og mental helse. Å velge sunn mat gir kroppen nødvendige næringsstoffer, mens trening styrker både muskler og hjerte. Det er ikke bare en investering i nåtiden, men også i fremtiden. Dessuten øker det energinivået og forbedrer humøret, noe som gjør hverdagen bedre. Selvfølgelig er det rom for litt kos og avslapping, men i det store bildet er helsen vår viktigste ressurs. Så ja, jeg synes det er essensielt å prioritere sunn mat og fysisk aktivitet i livet mitt. Hva er fordelene og ulempene ved å bo i en by? Å bo i byen har både gode og dårlige sider. Det som er fint med bylivet er at det er mange jobber og spennende ting å gjøre. Du kan møte mange mennesker og oppleve forskjellig kultur. Byer har også bra skoler og sykehus. Men, det er også noen ulemper. Byene kan være veldig travle, med mye trafikk og støy. Noen ganger kan det være dyrt å bo der. Og det er ikke alltid lett å finne steder å slappe av å være i naturen. Alt i alt, bylivet er spennende, men det kan også være stressende. Det kommer an på hva du liker og hva som er viktig for deg. Fortell om likestilling i Norge. Jeg mener at Norge har gjort betydelige fremskritt når det gjelder likestilling sammenlignet med mange andre land. Kvinner her har lik tilgang til utdanning og jobbmuligheter, og vi har regler som sikrer likelønn.
Jeg ser også at flere kvinner i viktige politiske stillinger. Selv om vi har noen utfordringer, som lønnsforskjeller, tror jeg at Norge på riktig vei mot full likestilling. Sammenlignet med andre steder virker det som om vi jobber hardt for å sikre at kvinner og menn har like muligheter. Men vi må fortsatt være oppmerksomme på utfordringer og jobbe mot å forbedre situasjonen enda mer. Fortell om at Norge et velferdssamfunn. Norge et velferdssamfunn, noe som betyr at landet tar vare på innbyggernes velferd. Alle har rett til gratis eller rimelig helsehjelp, utdanning og støtte ved sykdom eller arbeidsledighet. Dette sikrer at alle har grunnleggende goder og muligheter. For eksempel, helsevesenet tilgjengelig for alle, og skoler gir gode utdanningsmuligheter. Økonomisk støtte som dagpenger hjelper de som i økonomisk nød. Selv om systemet ikke feilfritt, jobber Norge for å skape et samfunn der likhet og omsorg viktige verdier. Velferdssamfunnet bidrar til å bygge et trygt og rettferdig samfunn, der alle har en sjanse til å lykkes. Hva en god barneoppdragelse? En god barneoppdragelse handler først og fremst om kjærlighet og omsorg. Det betyr å gi barnet ditt nok oppmerksomhet, klemmer og støtte. Samtidig det viktig med klare regler. Jeg mener at barn trenger trygge rammer, så å sette tydelige grenser hjelper dem å forstå hva som akseptabelt. Støtte og oppmuntring også viktige. Når barnet prøver noe nytt eller gjør sitt beste, det viktig å rose dem og gi dem selvtillit. Men vi må også la dem lære av feil. Ingen perfekte, og det helt greit å gjøre feil underveis. Vår oppgave å være der for dem, veilede dem og gi dem rom til å vokse og utvikle seg. Fortell om hva du bruker av sosiale medier og hvordan du bruker dem. Jeg bruker Facebook, Instagram og YouTube. Jeg mener at det viktig å bruke sosiale medier for å holde kontakt med venner og være oppdatert med det som skjer i verden. På Facebook har jeg mange venner. Jeg kontakter også familie, kan lete etter jobb, kjøp og salg, og det flere sider som nyttige i hverdagen. På YouTube det veldig nyttig for meg å lære norsk. Jeg følger kanaler som gir gode tips og undervisning. På Instagram deler jeg mine bilder. Det kult å få positive tilbakemeldinger på det jeg deler. Det også mye underholdning som kommer fra sosiale medier, men man må være forsiktig så man ikke blir veldig avhengig av den digitale verden og glemmer virkeligheten. Tusen takk for at dere så på denne videoen, og det kommer en ny video eller flere videoer som kommer til å ta flere emner, flere ting som vi kan snakke om, slik at du kan få noen tanker om hva du kan si på norskprøven muntlig delen. Så lykke til!